Småslår altså. Det er typisk. Stikkene. Mikrofon. Det var litt trist da. Ikke det gikk an å gå inn og se. Men da skal jeg ta en liten tur her da. Her har det jo vært før. På dagtid. Og nattid. Det er en ting her. Kikøy. Det er så snøsant da. Nå er det så kaldt da. Det var ikke det, så åpner mikrofonen ikke. Selvfølgelig igjen ikke her. I regnet sånn. Ok, den er jo startet opp. Hei, det her er Tone. Jeg har vært her før. Hallo? Hvem sa hallo? Ok, hallo? Hva med du? Hva sa du? Jeg hørte ikke. Ok. Tenkte jeg skulle gå litt rundt. Det regner jo sånn at apparatet mitt blir jo bløtt. Fotapparatet mitt. Ok. Ja, det drypper. Hallo, hva med du? Ja, jeg skjønner mye. Hei, hva med du? Jeg er Tone, hva med du? Hei. Hvem som sa hei, Tone? Og det også? Ja, skjønner. Ok. Det var litt creepy, men takk skal du ha. Det var litt kult da. Gå. Synd jeg ikke kunne gå inn i det rommet der. Så jeg åpnet og fikk lov det. Det er litt trist da. Men kunne ha gitt seg å regne litt. Men noe godt. No, it's not thunder. Rain. Hæ? Hva det er for? Ok, jeg kunne kanskje ha gått videre. Men det kommer. People are coming. Almost close. Okay. Hey. Can you say goodbye?
Can you say goodbye? Vad dyrt av er. Okay. Nej, jag ska gå. Okej. Jag vill slå. Sure. Hej, vad med du? Jag känner mig. Hi. Morning, sir. Okay. Jag blir helt snurrad. Det regnar ju. Ja. Hej. Hva med du? Jeg har vært her før. Navnet mitt er Tona. Hvem er det å snakke med? Det regner så Tona. Nei. Go. Why I go? Someone don't like me? Det regner jo sånn da. Så absolutt nytt må bli bløtt da. Nicolene, Lise og sånn. – 97. Og jeg tror det er kjent. Det er lenge siden. Kjempelenge siden. Ok. Skal rydde sammen for det regner. Uten noe sånn særlig. Hei. Hva med du? Ok, jeg tror jeg rydder sammen for det kan bli bløtt og sånn, så det ok, folkens, jeg får meg legge inn nye filmer igjen etter høren. Det er jo sykt vei. Ok, ha det. Det er litt mer ok, jeg får slå av. Det regner jo sånn. Ok, folkens. Ha det.